Heisan! Velkommen til Kenyar. Ja, i dagens program så skal vi ta for oss dialekter. Ha! Så skal jeg ta og imitere litt dialekter, vet du. Skal vi se, skal jeg... Hva synes dere jeg skal begynne med? Ja, kommenter. Nei, da vet du. Det blir litt tidlig, kanskje. Men, uansett hvis dere folkens liker sånne videoer som jeg legger ut nå, som, med litt sånn tull og tøys og morosaker, så er det bare å like. Trykk ned på der, på like-knappen. Så blir jeg glad. Og så i tillegg så setter jeg veldig stor pris på hvis dere abonnerer. Hvis du ikke allerede har gjort det da, selvfølgelig. Så, det jeg skal begynne med da, er selvfølgelig en... Jeg kommer jo selvfølgelig fra Kristiansund, som ligger i et fylke som heter Møre og Romsdal. Og da tenkte jeg å ta de nærliggende byene, eller hva skal jeg si, rundt i Møre og Romsdal da. Som i tillegg til Kristiansund, så finnes det blant annet en stor by som heter... Ja, stor og stor. I hvert fall en by, så det er Molde. Og så en del større by da, som heter Ålesund, som sikkert er denne regionsenteret, den største byen da i Møre og Romsdal, som heter Ålesund. Så, men vi kan begynne med Molde da, den dialekten der, den er litt morsom. For de sier sånn, I er fra Molde, I vet du, og I har en iPhone. Har du iPhone? Hvis ikke, så fortjener du ikke å komme til Molde, for der har vi alle iPhone. Så det er så. Så, men det var liksom Molde-dialekten da, og, eller min tolkning da. Altså selvfølgelig blir jeg sikkert slaktet av dem som kommer fra Molde, for at jeg er ikke sikkert er så god jo. Så det, kommer du fra Molde? Nei, for uansett, så har vi Ålesund. Der er litt mer stødig, eller vi sier at sunnmørsk egentlig da, rettere sagt. For på sunnmørsk snakker man sånn, steikje fine karina du har da. Altså, da bra med den der skuta der da. Så nå, i disse tider så er det veldig rolig her i byen i Ålesund altså. Men koser dere? Ja, ja. Jonan Riise på banen vet du. Nei, jeg vet ikke om det var bra, men i hvert fall, det var ifra fylket mitt da, i hvert fall. Så det er sagt. Vi går egentlig rett fra den dialekten til da skarrebroren til den dialekten, nemlig hordalandsk, eller nå heter det Vestland da, Vestland fylke, der Bergen er hovedsete. Og da er jo klart at de snakker sånn, jeg kommer ikke fra Norge, jeg kommer fra Bergen, og på, jeg ser det ut av vinduet mitt nå, at den der togranmenningen, den er nesten tom for folk nå, så sånn er det. Så hva med sporten, Davy? Har du noe nytt å by på der? Neida, det var kanskje en liten overdrivelse, men jeg tror ikke jeg snakker så ramt, men i hvert fall, det var min tolkning av Bergen. Skal vi gå videre til det fylket jeg bor i nå, nemlig Rogaland. Det er oljefylket nummer 1. Og her, vet du, her har de en veldig sånn ræsla løyen dialekt, altså. Og vi fra Rogaland, vi snakker sånn her, så skærer vi også, akkurat som de der bergenserne. Men vi er kulere enn de. Så, for vi er oljefylket. Ja. Det her pengene er blitt lagd, vet du. Ja. Som Christian Wall ville sagt. Så, men det var liksom min fortolkning. Jeg vet ikke, jeg blir sikkert slaktet siden jeg bor her også. Og dem som er fra Rogaland som ser denne videoen blir jo sikkert furore. Jeg må sikkert hyre inn et par ekstra sikkerhetsvakter når jeg går ut på byen nå. Ah! Neida. Men skal vi gå til Agder da? Der har jeg jo bodd noen år i hovedsetet i Agder, nemlig i... Ja, før hette Vest- og Øst-Agder, men det har blitt slått sammen til et fylke, nemlig Agder. Og hovedsetet der er jo Kristiansand. Og det pleier jeg ofte å si når de sitter nede på fiskebrygget der, og så sier de... Send meg regan! Og det var egentlig alt jeg kunne ha om den dialekten, dessverre. Så,
Men så har vi Oslo da. Der har jeg bodd i mange år, men jeg har aldri lært meg egentlig hvordan jeg liksom, hva skal jeg si, snakker Oslo eller østlandsdialekt da, sånn. Så den blir verre. Men jeg kan først ta litt sånn bærumsaktig da. Heisan, jeg kommer fra Bærum, og dette er hytten min, og dette er bilen min. Jeg kjører selvfølgelig det største, og jeg er veldig keg. Og jeg har den største bilen, og en Ferrari i garasjen, og min far, han driter i penger. Det er ingen tvil om det. Og så må man gå litt lenger ned på Øst-Oslo, eller Oslo-Øst, hvor de har en mer sånn, med mer slang-aktig dialekt, sånn «Hallo! Ah, moda jafar! Fy faen, fin ben, ass! Den var skikkelig kul, ass! Ah, ingen tvil om det. Skal vi ta en kebab, eller? Ja! Ah, Abdul, blir du med på kebab?» Nei, da er det bare tullet. Nei, men jeg kan egentlig ikke østlandsdialekt. Jeg gjør ikke det. Jeg skal ærlig innrømme det. Så det er derfor jeg aldri la om heller til østlandsdialekt, for jeg har klart aldri å miste den. Så sånn er jo egentlig det. Men skal vi gå over til et fylke som ligger liksom over Møre og Romsdal da? Altså, mange kaller jo meg for reservetrønder, fordi at jeg har en nærliggende beslekta dialekt heter trøndersk, men det er jo ikke trøndersk. Det er jo nordmørsk. Men jeg skal nå prøve meg på litt trøndersk da. Trøndersk, vet du. Ja. Men da er jo ofte at du får en sånn boblestemme, for det er så veldig enkelt å tulle litt med dere trøndere. Jeg er jo Olav Sand, og det er ikke fra. Så, men de snakker jo egentlig ikke sånn. Med boblestemme dem i Trøndag da, de gjør jo ikke det. De har jo sånn vanlig stemme, ja, det er jo sånn, traktoren min, den fine John Deere fra 1975. Nei, de har jo ikke, de er jo ikke helt der, men de har mer sånn, når jeg gikk ut av huset i morrest, så jeg at bilen var helt nesnødd, så jeg måtte jo ta fram den der ishakka da, vet du, og isskrapa, og skrapa, ren frontruta før jeg kunne kjøre, ellers kom politiet og ta meg, vet du. Så de har mer der da. Nei, nå blir jeg sikkert drept av trønderne her altså. Det er jeg garantert sikker på. Så men det siste jeg har igjen på menyen da, det er jo selvfølgelig nordnorsk. Eller, altså nå drar jeg jo alle under en kam her. Nordnorsk, altså det er jo mange fylker oppi der. Ja, minst tre. Så, men jeg bare drar en sånn vits som jeg en gang lærte meg, og det var jo det at «Nå har det regnet og regnet i flere dager, men politikerne de gjør ingenting». Og nå er det sikkert en blanding der mellom nordlandsk, troms og finnmarksk, midt i mellom. Så jeg aner ikke hvor det er fra, men det er i hvert fall sånn palatalisering som Nord-Norge folk kan bruke. Så, nei, det var egentlig alt jeg hadde for denne videoen her. Det var veldig kort, konsist, og sikkert en del med folk som blir skjøkjere ferbanja. Men, det bryr jeg meg ikke om. Jeg setter pris på om dere liker den, og hvis dere synes at dialektene er på trynet, så trykk en sånn thumbs up. Og ellers så ønsker jeg at hvis dere liker sånne tullevideoer og sånne der, så er det bare å trykke abonner hvis du ikke allerede har gjort det. Og liker selvfølgelig også. Ja, det er jo en obligatorisk ting da. Men da ønsker jeg videre en fin dag, fin natt, eller, hva, eller når det er på døgnet du ser den videoen. Så, inntil vi ses igjen. Shalabais!